Velkommen til dessa framløvna som fyrir snikva seg førjakost av få heimasøyna og alle her møvleikar som hon gjever. Tilbyr å få adgang til nesten öll kost av førstovne og kjannek von ørum stavnen og fyrtøkken av hese søyne, og alt åkjepes. Ovast høyre megin her, så dit at søyan bægi av Facebook og av Twitter. Her blir til å fylkja vi og få bo oks nytt av søyene. Langere nere av søyene blir eisen til å lese tøyende. Høvesinngangen til undersøyene hese fyra kassaner: korstal, stekkost, tag, datornier og vevtjenester. Lat oss begynne ved som seneste, vevtjenester. Det smarte ved vevtjenesten at her blir til alltid å få fæter i dagførtum datum. Vevtjenestene særlig atleier til tid hava tikkare ekne katt eller giss forrit. Særlig kost og dator som jaunan brøytast, et nu matrikelkost og adresser vel ekner å bruka som vevtjenester, så hava dit alltid fæter ut her med nødjaste kosten. Neste kasse fra høyre tag dator 9. Her blir til å downloada kostene av sine egne telte. Til kattforrit blir til å ta dator 9 i DVG-formatet, og til GIS-forrit blir til å ta dator 9 som en full geodatabase. Matrikelkort og adresser blir dagført daglige, men til langere mittlen dagføringer til andre kost. Skilt blir mittlen strikekost, som vi ser her, og myntakost, som kost, rastekost. Alt dette blir til å ta nyer og kjøpes. Nast senaste kassen innehelder stekkost. Stekkost til kost her dente blir lagt av avus evne. Vi søker til dømes adresser i førjen, æling, fikspunkt, flåmenter, heakort, jærhitaboringar og nekv anna. Færa vi til dømes til adresser i førjen, og zooma inn. Så søker vi veien vurstar vi imsom liton, og tar vi zooma langer inn, så kommer husanumrene vi, og tar vi altså vurst i samsværende liton, og typer til å søker hvert husanummer hører til hver fri en ved. Et annet stekkost, la dere ta flåmynter, og så zoomer vi det senter inn. Så søker vi her flåmenter tikkner i tøyarskeiene fra 1938 til 2016. Vi løtene søker vi myntene som fra 38. Og her ber så til at trusta av en av myntene, og så får jeg det sindra meira vite om myntene til dømes at hun tidsen og 1800 meter hatt, og trusta ut av mynta lansjene. Så sørger vi sjálva myntene, og her kunne vi så zooma inn, og så sørger vi hvordan havnen sa ut i 1938.
det blir eisen til å søtja ånder år. Leta kom til dømes teka 2004. Trus da en prikk. Så jeg vet at henta myndene tidsen ui 1050 meter hatt, og hit jeg vet etter myndene, så ser så leis ut her. Til senast koma vi til korstal. Korstal helst tann undersøyan som de fleste at de kan kjenne. Så allar hina søyanar, så søyan responsive webdesign. Og det vil si at søyan tilpassa seg til alt etter om du hikker etter søyan i en telte, eller til døms og en færtelefon. Her ber til vi har som knøtten og her, som vi kallar for her, at søtja hver av korsen ein stater. Det kan være hent, særlig av færtelefon. Det flere leitemøvleikar, det blir til å leite av her, etter matrikkelnummer, adresse, eller stedernavnet, og ikke man mer spesifikt å leite etter til dømes en adresse, blir reisen til å fære her iver, og leite etter adresse. Dette kan prøve hin velmøvlegan, vi leite etter en matrikkelnummer, 6,5 CB, og så kommer en fram her, og så velger vi det. Og så søker vi her a sindra oppløsningen om tannmatrikkelen, dette omkvarstovan. Og nyast her ber til at søker for eier av hesson matrikkelen, og ta søker vi at det vi som fører noen førja landstør. Færa vi til henta knøtten her vid fyra kanton. Så ber her til å velja hva fyrir bakgrunnskort man innskjer. Om vi innskjer myntakors, så sutja vi det her. Om vi vilja sutja et topografisk kort, så sutja vi det her. Og det blir enda til å sutja det topografiska korset eller malborsbleie fra 1900 som bakgrunn, og det sutja vi så her. Lat oss fære atter til lendeskorset. Og her vi så jo nå lælisten. Her ber til å velge imisk lø. Vi kunne til dømes tentra for matrikkelen. Så gjør vi så her. Og stedernavnen. Det kommer fram nå. Og legg mest til disse trutja prikkene her ivre. Her ber til å si flyt opp. Nu kommer stedernavnene framom matrikkene. Sløtja vi så atter fyrir hesenkorsten og tentra fyrir som bakgrunnskort fyrir myndakorsten. Fyrir ivretra lærlistan. Tentra fyrir bitchesamtiktene. Fyrir havnene. Så kjør vi denne her. Og her blir eisne til vi som prikken om at innstidla djøkneskikkene til dømes her, færre vi hentar vi, så kjør vi alls ikke til det som nyrjonter, etla vi færre vi hinveien, så kjør vi bedre bygningarna som litt nyrjonter. Færre vi nyr i bottnen av lærlistanen, så kjør vi her
at det blir til at hendra for eldre myndakorsten, nemlig myndakorsten fra 2009. De kommer nå ut iver, og her ber så til å velge henta knøtten ved søgene som her, som vi kallar for samanber, etla sveip, og tar vi taka han fram, så blir til å samanbera hese bæg i korsene. Færa vi dvojare til hendaknøtten, så blir til å mata av korsen, teka vi nå torsvøll, så kunne vi sutja her, mata langtena av honom, vi er herfra og hertil, så sutja vi at han er omlai 105 meter lenger. Og det blir eisen til å sutja stedsettingsna, teka vi hver er hetta, så sutja vi at her sutja vi brettarsti og langtarsti. Hesen knøttren, så fer man flere velmøvleikar. Til dømes her blir til at tekna av korsen. Hvis vi vilja seta punkt av korset, kunne vi gjøre det her, og vi kunne eisne tekna av sjån korsen. Og vi kunne eisne skriva av korset. Og tar man gjort det, så kan man eisne fære iver av prentaren her, og så blir til at prenta seg dette her ut som man har skriva. Og det så kjør vi så her. Den senaste knøtteren jeg vil vise er hesen som vi kallar for deil her. Vi finner faktisk en fyrespurning fra ambulansetjenestene om det bær til at seta et lansja til et avvist sted av korsen, så der kunne senda en sjukrabil til dømes av steg. Og det blir til vi hesen knøtten her i sær blekksbrottene. Tendra vi 4 og sia set ein vysare av korset, og så kunne vi skriva her hva skal skrivast av korset. Køyr her til, så trustar vi det her, og så kunne vi plassera dette av korset. Nu har vi en lansje her nere som blir til å kopiera og sette inn i en teltepost etla hver det nu skal være. Og åpner vi nu en nødjan browsere og sette henta her inn. Så sørger det at så kommer korset fram hetta stegi og viser til hver man skal. Og sjåvan det blir til som vanligt å sette myndakorset og Takk for at jeg lurte. Om det er spurningar, så blir alltid til å skriva til
førjakort kurlaos.fo og om tid vilja fratta ta nudge kost eller nudge hentleikar koma, så ber som sagt til a fylgja okkur av Facebook eller Twitter. Takk fyrir det.